Hallo alle sammen, velkommen til Markedspuls. Navnet mitt fortsatt Mats Johansen, og med meg har jeg som stort sett nesten alltid kollega Roger. Hallo Roger. Tilbake for aksjeshow i Forsund. Ja. Det var jo en hyggelig affære. Mm. Så, men nå er vi klar for en ny uke. Det har vært masse rekorder på verdensbørse. Ja. Det tipper jeg er hovedtemaet du har lagt opp til i dag, Mats. Ja, er du like entusiastisk overfor det, sånn som du var i Farsund i helga? Du har jo brukt store deler av formiddagen her nå på å fortelle om hvor voldsomt det var. Ja, det er jo helt vilt. Altså, når lokalaviser der nede, Lista 24, kaller det for et ellevilt show om børs og aksje. Ja. Det kan ikke bli bedre enn det. Nei, det er bra. Du slår meg ikke som noen showman, Roger, men du har tydeligvis blitt, og det er kult. Gøy at du utvikler deg, du også. Ja, det er helt rett, for det er jo den store gleden jeg har blitt kjent med Rosén. Så litt av dealen var jo det at jeg skulle lære han litt om aksje, og så måtte jeg prøve å lære noen triks av han. Ja. Men det er jo grense på hva triks jeg har lært. Ja, det er akkurat det. Ja, men det er gøy, det er kult. Ja, du gjettet riktig. Vi skal snakke om overskriften som de som følger oss på YouTube eller via Spotify-video ser, at det er all time high på alle, i klammetegn, verdens børser. Så vi kan jo egentlig bare hive oss inn i det, Roger. På YouTube eller på Spotify-video nå, så kan du se en graf. Jeg har tatt ut graf da fra S&P 500, Nikkei 225, OMX i Sverige og Danmark, og DAX-indeksen i Tyskland. Og som man ser, så er jo alle mer eller mindre opp siden mars 22, og tangerer eller stanger mot all time high. Og det er jo gledelig det, Roger, for spesielt norske sparere som har mye av sine sparepenger i internasjonale fond, som også er notert i dollar, som har gjort at du får høye kurser og svak norsk krone på kjøpet, så det har vært fantastisk å være indeksinvestor blant annet de siste 5 årene, men spesielt kanskje de siste 2 årene med den kronesvekkelsen i tillegg. Det har vel vært bra å være indeksinvestor de siste 50 årene, hadde ikke det? Ja, med litt opp- og nedturer. Det var ikke sånn superbra i 2009, tror jeg. Men det har vært ekstremt bra da, gitt svak norsk krone de siste 2 årene spesifikt. Det har gitt jeg har vel gitt omtrent 20% bare der, ja, tror jeg. Så i tillegg til at børsene takte jo oppover, så det har vært givende. Ja, og titlen din er jo korrekt, altså all time high på veldig mange av verdens børser, og det som vi kan jo bare nevne er Nikkei 225. Mm. De dundrer gjennom 40 000 poeng nå i natt, eller i natt norsk tid. Nå er jeg litt usikker på at vi spiller inn dette på mandag den 3. Det blir jo mandag for japanerne da, siden de er 6 timer foran oss eller noe nå, så mandag 4. mars. Ja, mandag 4. mars, ja. Indeksen hadde vel forrige toppnotering i, jeg lurer på om det var sommer 1989, så det tok 35 år, så der har det vært seikt å være indeksinvestor i så fall, Roger. Ja, men det er viktig å huske på det at alle investerte ikke akkurat når det toppet. Nei, for de som har investert når det har vært så begredelig som det har vært, det er jo klart at de som har jo vært med ifra bunnen av, så har det vært en eventyrlig utvikling i det japanske aksjemarkedet de siste årene. Mm. Og du vet jo en av de som har gått relativt tungt inn i Japan de siste årene. Hvem er det? Nei, jeg vil jo tippe at det er han fyren borte i Omaha, sikkert. Warren Buffett. Buffett og Berkshire, de har investert tungt i Japan, og faktisk de har vært med på å bidra til å skape god avkastning for aksjonærene i Berkshire Hathaway. Spørsmålet er veien videre for Japan. Det vil jo bare tida vise, men jeg har lyst til å trekke fram et annet, kanskje enda viktigere land. Det er jo India. Sensex-indeksen. Jeg tror det ikke er mange, det er godt mulig at den har gått bedre enn faktisk de amerikanske de siste 5-6 årene. For den er jo også i all-time high. Det er full kok i indisk økonomi. Det er det vi har sagt, de kommer jo fra veldig spede nivået. Men nå skal jo i utgangspunktet alle de store multinasjonale selskapene, det er Tesla, det er Apple, det er Microsoft, det er Alphabet, alle de skal være med på å prøve å løfte India opp til det neste nivået. Og da er spørsmålet, vil da kapitalen fortsette å flytte ut av Kina og inn i India going forward? Og i så fall vil det få stor innvirkning på både de som er
indeksinvestorer. Ja, i hvert fall nå så kan det jo virke sånn, fordi nå er det jo blitt litt mer motstand mot Kina igjen, med tanke på at det har vært så strenge reguleringer, og veksten har begynt å stoppe litt opp der, og så videre. Og så som du sier, så har jo da mye av kapitalen fløttet til, eller flydd til India. Og jeg hørte fra en kar, jeg husker ikke helt hva han heter, men han hadde vært mye i India, han fortalte at India bygger ett nytt Chicago i måneden. Og for de som vet det, så er jo Chicago en relativt stor amerikansk by. Så det sier jo litt om hva som har behov av infrastruktur og generell vekst der borte, da. Så det er jo åpenbart et ekstremt sånn spennende land. Og så er jo rundt 70% av befolkningen er under 35 år, så det er jo verdens, eller et av verdens yngste land også, noe som selvfølgelig også er positivt. Og det er jo helt vilt, apropos 35 år, det er jo egentlig litt name of the game, for det er jo motsatt i Kina. Mm. Der er den aldre befolkningen, ikke minst. Japan. Eller Japan, ikke minst. Så ja, så det utgangspunktet til India er veldig bra. Ja, det er det. Og det er jo en ordentlig ny nasjon i vekst. Det er jo på papir i hvert fall et demokrati, som er en positiv ting i forhold til en del andre land fra Østen. Så det er jo mye bra som skjer der, og som du sier, aksjemarkedet har jo vært kjempebra. Jeg tror DNB har et sånt India-fond, og det har gått veldig, veldig bra de siste årene, og sannsynligvis også gått veldig bra i år. Jeg hørte at de hadde vel en litt over 30% avkastning i fjor i hvert fall, og har sikkert begynt, gitt at den indiske indeksen er i all time high, så har det sikkert begynt ganske bra i år også. Så det er spennende. Ja, så får vi se. Annen, Roger, som vi må snakke om, det er jo Novo Nordisk, eller den danske fondsbørsen. Da. Ja. Det er jo i prinsippet egentlig Novo Nordisk som har dratt den videre opp, og så har du litt andre helseting. Det er Genmab og litt sånn forskjellig. Det er jo en del andre gode selskaper i Danmark også, men de blir jo litt litt viktig når du har et så stort selskap som Novo Nordisk, som har toget og gått, og det er vel nå det er vel Europas største selskap faktisk. Mm. Rett foran Louis Vuitton. Og de er jo en dominerende spiller når det kommer til insulin. Altså, la det være sagt, historien, legacyen til Novo Nordisk er jo helt ekstrem, og det er jo mye spin-offs som også er i Danmark på grunn av den eventyrlige utviklingen vi har hatt ifra dag 1 av. Men nå, det nye er jo på vektkontroll. Og da er det vel Novo Nordisk sammen med Eli Lilly, som er de to store spillere som har opplevd enorm vekst på medisiner, som i min verden gjør verden til et bedre sted. Mm. Og det er jeg litt opptatt av å repetere til det kjedsommelige. Klart at fremover så vil det være mange trials eller, som skal prøve å komme de to store spillere i kapp, som forhåpentligvis gjør at prisen på disse medikamentene kan komme betydelig ned, for det er dyre medikamenter. Mm. Og noe som selvfølgelig reflekterer seg i aksjekursen til både Eli Lilly og Novo Nordisk. Ja. Også ikke minst dette med at det kommer flere konkurrenter til, ikke minst det at det blir gjort enda mer forbedringer på produktene, for det er en del sånn barnesykdommer enda, har i hvert fall vært rapportert i mediene, jeg vet ikke om hvordan det fungerer, men jeg har forstått det at det er litt sånn barnesykdommer, så det er klart jo lengre tid man får på det på å utvikle og så videre, jo bedre vil jo disse produktene etter sigende bli. Også, men kan jeg bare skytte inn noe? Det er interessant for mitt perspektiv, jeg tenker bare, ok, greit, de helsesektoren, altså de er med på å dra opp helsesektoren. Men det er klart at de disrupterer vel egentlig mange andre helserelaterte selskaper som har spesialisert seg innen for eksempel på hjertesykdom og den type ting. Altså, får ikke det dårligere? Jeg lurer på hvordan dette kommer til å spille seg ut på litt lengre sikt. Det er ikke sikkert helsesektoren blir like attraktiv som en følge av det. Nei, og så kan du ta et godt eksempel, det er jo gjerne Amerika, altså USA, der er vel røffelig, om det ikke er mer, omtrent halvparten av amerikansk befolkning er overvektig, i hvert fall ifølge BMI-indeks, og så kan man debattere om det er en bra måltabell eller ikke. Og det er klart at hvis du klarer å halvere den indeksen da, og få folk relativt tynne igjen, så kan du jo skulle tro i hvert fall at en del hjertekar
livsstilssykdommer og så videre, som gjerne da har i hvert fall en sterk korrelasjon til overvekt, vil bli bedre. Og så kan det jo godt være at det er andre ting som vil ta over, da, men det er klart at det er vel nok en del av disse hjerte- og kar-selskapene, for å kalle det det, som skjelver litt nå, og som synes at dette dessverre kanskje er negativt. Da. Ja. For deres business i hvert fall, det er jo positivt for verden, som du sier, men det er jo negativt for enkelte aktører. Ja, og vi vet ikke om det er det som blir endgame, men altså, i alle fall så er det viktig å stille spørsmål som er litt sånn utenfor akkurat det vi diskuterer, men du vet at hvis noen gjør det veldig bra, så må det jo normalt sett... Den enes brød, den andres død, som de sier. Apropos Novo Nordisk også, så har vel de siste 15 eller 20 årene gitt en analysert avkastning på 22%, så det er jo helt voldsomt. Vi snakker jo, det er jo, er det Nvidia-taktet? Ja, det er jo, men det er jo over så lang tid, da, så det er jo helt voldsomt. Og det er kult at det er et nordisk selskap. Vi hører jo stort sett bare om disse amerikanske gigantene, men det er også kult at det kommer et nordisk selskap som virkelig begynner å vise muskler i verdens øye med. Ja, og apropos det, Norden. Vi bruker jo, ikke bare vi, men mange. Altså, Norden er jo et verden i miniatyr, for i Danmark så er vi inne på dette her. Der er det jo leden i verden på biotek, altså, og helse. Mm. Mens i Norge, der er det, ja, nå gjør det jo Kongsberg-gruppen det veldig godt, men det er jo olje og gass, det er shipping, mens sånn, så svært av landet har, og ikke minst sjømat, og i Sverige, så er det jo finans, tech, litt mindre selskaper som er innovative. Så dette vi har litt sånn, det er jo viktig å huske på, at vi de nordiske landene samlet sett, det er en bra region. Det er en veldig god mix. Og egentlig det er en bra cliffhanger til neste slide, Roger, fordi dere ser jo her egentlig en... eller mange grafer som trender nordover, som er bra, og så har vi en graf som, ja, det er jo ikke krise da, men det har ikke vært liksom den beste utviklingen så langt i år. Vi er vel ned 2,5%, tror jeg, etter en relativt bra februar måned. Men Oslo Børs er i nærheten av all-time high, ja, men det har tendert litt nedover nå egentlig siden i høst da. Og mye av grunnen til det er jo, nå er vi jo nettopp ferdig med Q4-rapporteringssesongen, og det har vært, Jeg vil si at det har vært ganske dårlig egentlig, i hvert fall for de store selskapene, og så har det vært relativt positivt i de litt mindre sektorene, og da snakker du også shipping selvfølgelig, og litt enkelt slengere her og der som har vært bra. Men det som kanskje har reddet Oslo Børs ifra å falle helt i kjelleren, er jo laksesektoren, med Mowi SalMar i spissen, som leverte gode tall, og investorene har jo sendt de aksjene godt opp gjennom måneden, mens olje, shipping, syklisk, eller unnskyld, olje og oljeservice har vært litt sånn så der. Det har vært noen bra oljeservice som har vist til gode kontrakter og så videre, mens Equinor og delvis også Aker BP har levert under hva markedet hadde forventet. Det er jo naturlig også med tanke på fall i oljepris og lave gasspriser, men det har jo bidratt til å trekke Oslo Børs ned. Og det store spørsmålet blir jo det at altså, vi er nær eller i all-time high i mange plasser. Hvor lenge var det? Så det har i alle fall året 2024, børsåret 2024 har jo startet veldig sterkt. Ja. Men jeg tror Nasdaq er opp nesten 8%, ja. Allerede. Og Nikkei er opp 20. Ja, ikke sant? Og takte vi på Nasdaq da, på samme frekvens som vi har gjort frem til nå, så er vi på rundt 40% årlig avkastning. Og det er klart, få to sånne monsterår på rad, jeg vet ikke, det høres litt optimistisk ut, men vi får se. Og for å komme litt tilbake til liksom realiteten, altså aksjekursene er nødt til å stå i stil med det som sitter igjen på bunnlinja til selskapene. Det må være en samvariasjon. Det har jo vært, Nvidia har jo bidratt i så måte i riktig retning. Ja. Meta, ikke minst. Så det er ikke... Mens Apple er jo litt mer... De legger jo litt mer igjen. De legger. Og Microsoft har vært bra, selvfølgelig. Ikke like bra som Nvidia, men de har vært bra. Så det er jo klart, det er jo... Nå, før så snakket vi om disse Magnificent 7, og det er jo da Tesla inklusiv. De har jo ikke bidratt i år. De er vel ned en litt over 20%. Så det er klart, det begynner jo å nærme seg sånn Magnificent 5, da.
som bidrar, så det blir jo smalere og smalere. Men husk på, da begynner å tukle med historien. Altså, Magnificent Seven er jo for en grunn. Ja. Det er en film, absolutt, det er en film som kommer fra en film som heter Magnificent Seven. Men du er liksom, det begynner å bli stadig færre av de store selskapene som bidrar, da. Og det er jo kanskje tegnet tiden, jeg vet ikke. Ja, helt rett. Mm. Og som sagt, men inntjeningen må stå i stil. Det er veldig viktig å få fram. Og i så måte så er det ikke sånn, vi har sett mer bobletendens tidligere i historien, gitt, som du var inne på, Nvidia og Meta faktisk, der har inntjeningen vokst litt mer enn aksjekursen. Og det beste eksempelet på det er vel egentlig under den manien sommeren 1989 i Japan, så tradet Nikkei-indeksen på 60 ganger neste års inntjening. Vet du hva den tradet på i dag? Nei. 15. 50, ja. Så det er jo mye mer spiselig enn hva det har vært, så det kan du ikke si at det er en boble der i hvert fall. Men hvor var du i 89? Nei, jeg håper jo at jeg var tiltenkt da. Så jeg var jo akkurat 10 år. Ja, Nei, jeg var forhåpentligvis tiltenkt. Jeg var født i februar 1990, så jeg var vel kanskje i gang. Ja. Jeg hadde vel kanskje noen tanker, jeg vet ikke hvordan. Jeg vil si du og Nikkei-indeksen, du bør ha en sånn felles feiring. Ja, altså, det er akkurat det. Vi har steget, ja. steget hvert år. Kommer til verden med et brak, er det ikke så? Ja. Og, Mats, nå kan det bare gå en vei. Ja, det er akkurat det. Vi får se. Er du i all time high? Nei, jeg er vel ikke det. Jeg er vel i, hva er det du kaller det, stabilt sideleie. Så det er det jeg egentlig fornøyd med. Så da, med den kommentaren der, Roger, så tror jeg vi sier oss fornøyd med dagens sending. Ja. Og tusen takk for dere som hører på, både seriøse og delvis useriøse vi kom med. Og så ønsker vi dere en veldig fin uke, og velkommen tilbake til å enten se eller lytte, eller begge deler, neste uke. Og så må jeg legge til noe, Mats. Ja, gjør det. Nå må vi få Ivar til å klippe fint her. Ja. Men beklager at jeg var fremdeles i sånn show-modus i fra helga. Det var derfor jeg hadde en sånn avslutning. Ja, men det er bra da. Det er fint. Ok, ha det bra. Markedspuls skal anses som markedsføringsmateriell, og innholdet må på ingen måte oppfattes som en investeringsanbefaling. Sendingen er kun ment til informasjonsformål og generell spareveiledning. Nordnet tar ikke ansvar for eventuelle tap som måtte oppstå ved bruk av informasjonen i Markedspuls. Jeg og Roger som Nordnets talspersoner kan ha eierinteresse i selskapene som omtales i sendingen. Dere kan til enhver tid se våre innehav av aksjer, obligasjoner og andre derivater på Shareville, der kallenavnet er Mats Nordnet eller Bull Berntsen.